La meg fortelja der, øyna for allar, kvært evangeliet og gløym det ongantuj. Det en avvisur båskapur. Det et avvist år. Jeg hører det jaunan, jeg har alltid hørt det, og jeg hører det jaunan alla møvelige stedene at det sier til at prætika evangeliet og om neiut så bruker år. Så sier det det viktigere at vi liva evangeliet ut enn at vi prætika det. Og gjerningar sier mer enn år og bla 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 bla. Jeg vet vel hva alt dette her Hatte til at vi skulle liva det som vi prætika. Hvis vi ikke liva det som vi prætika, så dette okkara år av gulvet, så har det omgå vekt. Men det formeningar år, det avminningar, det veløyngar. Men evangeliet, det en avvis båskapur. Det året om krossen. Det glede båskapurin. Det en avvis prætikan, og en avvis båskapur ved en avvis innehalte. Som tar han ljauar og vil kundgjørdur, og folk høyrer han, året om Jesus, året om hvor han hvor han kom. Søvuna si mer om Jesus, året at hjersta mer før. Si mer til søvus og dyra, båskapen besta og gjør. Songen om høyur til Herran, og så halleluja. Hatt det til at mennesker får sin egen fest av Jesus. De vil ha gitten vi prætikan av Guds åre. Ongen vil frelstur utan prætikan av gledebåskapen. Markus 16, fra 19 til 20. Så etter at Herren hei tala vid høyr, var han mottidgen opp inn i himen, og settest vid høyre hånd Guds, og tar for ut og prætika av allar stægir. Prætika av allar stægir. Herren virkande vid høymon og stæfestande åre, vid teknum fylgjande. Stæfestande åre vid teknum fylgjande. Paulus får ut og prætikai. Han prætikai, Petur prætikai av kvidsunne. De som hørte året, tog vi trygg og var døpt. De som tro båskapen. Romarbrevet 8:16, tog at det skammest ikke vi glede båskap Krists, tog at han kraft Guds til frelso, for kvønt han som tror, for jødan fyrst og øysene for grikkan. Gledebåskaperen kraft Guds til frelso. Rom 20 fra 8. Men hva sier hon? Året her nær. Året her nær. Guds år. Her nær. En ta i munnetøynen og i hjertetøynen. Det troar året som vi prætika. Troar året som vi prætika. Prætika. At det skal gjotta vid tunne munn i Herren Jesus, og skal tryggva ut tunne hjärsta, at god til røstan fra tømmen deio, så skal du være frelstur. Hatt nekka som vi fortelja fölkje. Hatt det som jeg hørte til jeg ble frelstur. Jeg ble ikke frelstur av tog at de som prætika og var hyperandali og plettfrui. Så har jeg haft min egen fest og teg. Hva skulle teg hjelpe meg? Men det var heller ikke fullstendig av godlig og verslig. Bærsint i folk, i verhøver ikke. Men altså, det er ikke vi til å gjøre.
Det var ikke fokus av det. Det var fokus inn av Jesus. Og øyne hver kunde, og øyne hver røste seg opp, og vittnei om Jesus som de kjente, og eiene var fest av Jesus. Så hørte man hva han har gjort for okken, for te og te og te og te og te, som sitter her i kveld. Hver vil teke med Jesus i her? Så var det han og to, Jesus og han ønstakje. Og så kallet jeg hele anden. Og så tog mennesker imot Jesus og ble frelst. Synden er vaska. Så ble det Guds bønn. Halleluja. Da tar vi lykke lese 4 Peters brev. 4 Peters brev, 8:23, 4 Peter 8:23. Verandi endurfødder, ikke av forgångelium saie, men av forgångelium, vi Guds åre, som lever og verur ever. Ja, du vil endurfødder av prætikanene, av årene, og mer neft, det er ikke bare kvært som helst, og i årene, du hørte bare Guds år nøy, til en avviser bådskaper som vi vil være frelst vi. Nå kommer vi inn til det. Kom nå til Efesus. Gløym omgang til det som vi sier der nå. Gløym omgang til det som vi sier der nå, hva gledebådskapen er. Og gløym det så omgang til det som vi sier der. Efesus 8:13. Og kvønn tid østene lito til altså av Krist. Og kvønn tid østene lito, luito a, tryggva a, og kvønn tid østene lito, etter at tid hørte sannløksåret, gledebådskap frelsotikkara. Det vil si gledebådskapen av, gledebådskapen om, gledebådskapen tja, frelsokkara. Frelso gledebådskap tikkara, kan man säga. Frelso gledebådskap tikkara. Vi hørte frelso gledebådskapen. Gledebådskapen om frelsena. Gledebådskapen om hva Jesus gjør det av krossen. Men ta innehelder alt. Ta innehelder også hver han at han god, kommen ur avløyganen, soner gods, andre personer tror øynehøttene, god soneren, kommen ur kjøttet, giten av hele andanen. Du måste vite hva han og tryggva, altså du måste hava fætter ut til rette Jesus, og til den rette Jesus som må være båavur. Det må være en kyrkja som har rett å lære om Jesus, for at hele anden skal finnes der. Du fært ikke ut i salen tja, rujtsalen tja, Jehova vittne og blir frelster her. Omøvligt. Du blir ikke frelster i rujtsalen tja, Jehova vittne. Hele anden ikke her. Det kan tås om Jesus, det er ikke Jesus. Det er en falska lære om Jesus. Det sier det. Men lukka mykje, nei, det er ikke lukka mykje, men altså, hikker, akvantid lito, akvantid østen lito, etter at det har du sannløksåret, gledebådskap frelsotikkara. Og i kvarjon østene, etter at de tro kvarjon, gledebådskapen om Jesus. Så har du gledebådskapen bådskapen om Jesus, og det særlig sentrert om krossen. Til her han gjør det, at tog kom han, at han skulle dodge av krossen. Tog jeg så elsker jeg god høymen, at han gav sånn hin øyngittna, til dess at hver som helst, og jeg tror han skulle ikke glætast, men hava avutverant liv. Kvært til at han gav sånn ja, han ble født, og så ble han 30 år, og så virka han i 12 år, og så døg han. Og hva sier han? Han ber om å slippe undan kærligheten og undan hessen tøyma, men så sier han, nei, hessen tøyma, til hendan tøyman kom inn i heimen. Han kom inn i heimen akkurat til det var eil endamalet. Så utroligt alljauar, men ta vita vi som kjenner gledebådskapen.
at det simpelt hen lykjelen til det høyla alt. Det høyla alt. Ja. Og ja. Hver det nu? Hek. Ja. Nei, lat oss lese atter her i Efesus 8:13. Og kvann til døsten lito, etter at tid hørte sannlagsåret, glede båskap frelsotekkara. Og i kvarjen østene, etter at tid tro. At komme til trygg, til å komme til trygg av Jesus. Til å trygg var tog at han døy og Golgata krosset for tøynar sinter. Og suttja til, vi har en åpenbering uten hjärsta. Til ikke å tekka anna kinnum bak, til ikke å bestemma seg til at nu vil jeg være gavur. Til ikke til at du bestemmer at nu får jeg livet ordentlig og lett jeg å drekka. Og nu får jeg ganga møte og klappe og sinja. Nei, det til at du ser anden åpenbera for deg at Jesus døy for dina synder. Just for det. Og ta gong opp for deg at Jesus hekk her og tutt romsted. Han døy og tutt sted, to hei oppeborget døy her som en syndare. Han hekk rattviser her og døy som syndare. Hei to hingi her, så hei du finnst det som du hei oppeborget. Det var det som rådsmennene skjøtte som hingu kvar i minna vi Jesus. Annars sier, vi får det som vi tar oppeborget. Men Jesus er en sækleiser. Tar visste det. Tar bør hon vittnesbord at han var sækleiser, syndafruger. Og Jesus døy syndafruger fyri okkon. Hinn rattvise fyri hinnar eurattvise. Kom til fyra Peter. Tru i 8. Fyra Peter 3:8. Til Kristus òsni hever lije øynafer fyrir synder, suffered once for sins. Hinn rattvise fyri hinnar eurattvise. Hvor han eurattvise? Og to. Og mamma døgn og pappa døgn og systerin kjatt der. Og öll ut hunnar familie, og tunne bøten, öll. Vi drar öll syndarar. Fødd og synd enda. Etter okkara gamla menneska. Vi må være endurfødd. Til å komme inn i Krist, og ta vera vi tar vi bliva frelst. Det en endurføing som skal til. Du måste være endurfødder, sier Jesus. Ja. Til Kristus hever øyne for lije for synder, hin rattvise for hinnar eurattvise, at han måtte føre okken til Guds. At han måtte føre okken til Guds. Hin rattvise for hinnar eurattvise kvæt, jo han løy for synder, ikke søgnar, men okkara. Han løy for munnar synder. Straffen var løgt av han. Ha? Jesaja 3:3. Halleluja. Ja. Jesaja 3:3. Fra 4-6. Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted. But he was wounded for our transgressions. Han var særdur for okkara misbrot. He was bruised for our iniquities. Han var knustur for okkara misgjerir. The chastisement of our peace was upon him. Refsingen til okkara fri var på honom, var iver honom, og vi svaren hansara vi grødder. Halleluja. All we like sheep have gone astray. Vid atler som seier farner av stråk. We have turned everyone to his own way. Vi har vent hver øyn til sin egna ve. And the Lord hath laid upon him the iniquity of us all.
Og Herren, det vil si god feir, hath laid on him, hever lagt av Guds son, misgjer okkar allra. Moina misgjer, toina misgjer. Til det som vi kunne bo etlun, at Jesus, Guds lamp, døye av Golgata krosset fyrir te, fyrir te, fyrir te, fyrir te. Og han som tror tog og i sin hjärsta, og tekur imot Jesus, han veru giten av til åren han høyrer. Hatta ta året som giter, som endurføyer, som frelser. Det krossens år, ikke anna. Ikke anna. Det gledebåskaperen. Og nå fer jeg til 4 Korint 15. Til det som jeg sier der, tannteksten skal du ångan til gløyma. Hvis jeg anker kommer til tøyen og spyr til hva gledebåskaperen, så skal du minnes til 8. 4 Korint 15, 8 til 4. Det den definerande teksten for hva gledebåskaperen hva han inneheldur. Hvis han båskaperen ikke vil bo over, så hever evangeliet ikke ljaua. Det den båskaperen som frelser. Det det første at mennesker skal høyra, til å bli kattla. Det den båskaperen som maljaua. 4 Korint 15, 8-4, hør nu. Herom framt brøver, kun gjøre til glede i båskapen. Glede i båskapen. Kvann prætika til kun. Glede i båskapen som han prætika i dommen. Han kun gjøre han fyrdommen atter, han minnet av han altså. Kvarjen til oss av tidsi vi glede i båskapen altså, tar tog vi glede i båskapen. Og i kvarjen til standa, tar stå altså i glede i båskapen, tar du hørst, tidsi møte, og stå her, og i til trunne. Og Jesus, at han var deg for tåre sinter. Vi kvarjon øysne til vera frelster, by which also ye are saved. By, vi brukar, altså i jøknum kvann, vi kvarjon øysne til vera frelster, vi kvarjon gledebåskapen. Vera frelster, til halt og i minne, hva til prætika, det må man minnes til, det må man kan gløyma. Man ikke vikast bort fra tog at man var frelster av nøye vi trygg, årsak av det som Jesus gjørte, til nekka anna, til at det skal kvile at her. Du kvile det at her, så klarer du angan tog å live opp til det. Eller ikke en sjuk vet du gjørst. Eller ikke en sjuk hvordan nekra GLS-stevner du først da. Og først genga pøylagrumsferier i Spania, og genga og knæ ned etter trappen og Vatikanen og be fei vare hver trappo. Pushka det sjálvan alt det her. Det var til helvete for slukt. Og genga munkaklævun. Og selja alt og djeva alt og fra til Afrika. Hvis du først som tro på det, og hva skal gledebåskapen og både om gledebåskapen, så det finnes slag. Alt annet måla pukusvass, svass og gass. Vi kvarjen øysten til vera frelster, altså vi gledebåskapen til vera frelster, til halde i minne hva til prætika i tikkun, utan så til det var trut lunches. Det vil si ikke halde i minne, men gløyma det. Vikast borster fra det. Som du gjørst i Galatia, tar lød så vika borster fra gledebåskapen, fra nøyene. Så kommer han til det, i vers 3 og 4. Hør nu. Til at jeg avhente tikkun, fyrst av ødlom til som jeg òsne tog i møte, kvosse og i Kristus døye fire synder okkara, samsvarende ved skriftnar. Kristus døye fire synder okkara, samsvarende skriftnar. Hvis jeg med vil røyse seg opp, vi har Bibel, la meg kun gjøre det kun evangeliet, om Jesus Krist, son Guds, hvordan han døye for synder okkar og Golgata krosset samsvarende skriften her. Så har du evangeliet. Og at han var griven, og at han røys opp atter 3 dagen samsvarende skriften her. Hette evangeliet. At han døye, Kristus døye for synder okkar samsvarende skriften her. Ja.
Og hatt høyrer du i hver misjonshus rundt landet. Hatt høyrer du i baptistasalen. Hatt høyrer du vi kvarst i pinsasalen. Og vi kvarst av klapparen. Vi kvarst. Men lat ongan tøla det bortur fra hva evangeliet Lat ongan mistja tunn i eiju. Lat ongan køyra utlu på tunn i eiju. Lat ongan leggja skøla tunn i eiju så du ikke langt sars klost. Vi suttjande. Glei båskapen inneheldur trutjar lier at Kristus døy fyrir synder okkara samsvarande skriftnar og at han var griven og at han røys opp aftur 3 dagen samsvarande skriftnar. Hatt evangeliet. Hvis du bare predikar opprøstene, så er du ikke predikar evangeliet. Nei, han døye fyrir synder okkara. Kristus døye fyrir synder okkara. Det var ikke skam, det var ikke nyle. Det var ikke nyle at Kristus døye fyrir mine synder. Det var en sigur. Men på hans bekostning, det var det jo, og på hans bekostning, han tok alla skuldene på seg, han betalte det. Det var ikke noe vøkersjøvn. Det var ikke noe vøkersjøvn. Nei. Og paven at stakkala vatt, han sier til at ja, hva var det han sier for en mann siden? At det var et nylig. De vet hva jeg halte om paven. Det halte eggvilja løyte. Jeg halte løyte sammen om han som om djevelen. Ja. Halleluja. Tror jeg leier minst til det. Hvis onkel spyr deg hva evangeliet så det 4 Korint 15, 8-4. Kristus døye for synder okkara, samsvarande skriftene, og at han var griven, og at han røys opp etter 3 dagen samsvarande skriftene. Han døye for synder møyner. Og hvert hever hans opprøst at tøya. Jo, alltid spyr jeg Guds ord, hvert hever hans opprøst at tøya. Hans deie betalning for mine synder, ta var hans blå uthelt. Ta rann hans blå. Han døye for meg, for at jeg ikke skulle dødja. Du har stendt skriva til Esekiel, han sa alt som synder skal dødja. God krever deian av annakvart en lampe, etla som her ved Jesus Guds lampe. Jesus Guds lamp. Som Johannes døyparen sier, ta Jesus støy fram, skulle være døpter av hånden og Jordans og at, da sier han, så Guds lampe som teker borster sint heimsins. Johannes 8:20. Så Guds lampe som teker borster sint heimsins. Minst til det. Jesus Guds lamp. Og i 1600 år hadde jødene slakta et lamp av hverjum påskon, og det skulle være lyda lest. Og så skulle høvespresten bæra blåi av til lampen inn forhenge, inntjøkken til høyleia, inn til aller høyleiasta, og til blåi skulle hedlast ut av nøyestaulen, under keruben og tvøymon, av sottarlåtje. Og i sottarlåtjene var støyntalvene tver, vi tar tog boven og og stavur Arons som blåmei, og en krukka vi manna ui, la her ui. Han helte blå i av. Lauartalvnar dømte, ter kravdu rattvise, lauartalvnar. Og djaure skulle være løyta lest som tegnum til at det skulle være syndafrukt. Hvis lampe var hei løyte, hvis det var feilande, så var blå ikke gautidje. Og det tekjennom til at Jesus var syndafrugjur, hans er blå, var til et fullkomlig offer. Og Hebreerbrev sier okkur til at han får inn øyna for fri atlar, innom forhenge, og vann okkun evige losjen. Halleluja. Ja. Ja. Takk og lov. Boja. Hebreerbrev 9, fra 11. Hør nu.
Jeg lær ikke så jo hvordan langt det er om at det er en tøyme eller kvett. Du skal bare høre til. Hetta skal du få på plass. Og ångan til gløyma. Spyr nekar til hva evangeliet er, så skal du sværa 4 Korint 15, 8-4, annars er du blåstur. Det skal du vita. Og så kan du skamma deg hvis du ikke varst det. Så er det ikke nekar pratikar av evangeliet. Hebrea brev 9 fra 20, nei fra 11. Men Kristus, verande komen og en høvesprestur av komande gauon tinkun, vi er en miklari og meir fullkomnum tabernakle, oi gjørdun vi håndun, det vil sia oi av hesum bygningi, oi heldur vi blaunen av gøydun og kolvun, som i Gamla testamentet, men vi sunnun egna blaue, gjekk han inn, øyna fer inn ut av høylaja stegi, det vil sia til aller høylaja stegi, som innanfor forhenget vårt, det er kallet her til høylaja stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkun. Evige endurløysing fyrir okkun. Halleluja. Tøy at blaui av tarvun og av gøytun, og øskurnar av kvujo, aslettan hinnar eurøynu, halgar til skurgan av kjøtunun. Kvør mykje møyra skal blau Krists, som jøgnun hin evige andan offra i seg sjálvan, utan blett, syndafrujur. Kvør mykje møyra skal blau Krists, som jøgnun hin evige andan offra i seg sjálvan, utan blett til Guds, rønska samvinskutekkara fra deion verskun, til at tjena hinun livande gode. Blau Jesu Krists rønsar fra allare synd. 1. Johannes brev 8, 6-9. Høyr her. 1. Johannes brev 8, 6-9. Men om vi gengur i ljøsunum, og så han er i ljøsunum, så har vi samfellag for vi annan, og blau Jesu Krists sonar hansara, rønsar okkun fra allare synd. Om vi sier at vi onga synd heva, så svøyja vi okkun sjálv, og sannløgjen er ikkje ui okkun. Om vi gjotta syndun okkara, han er trofastur og rattvusur at fyrirgjev okkun syndur okkara, og er rønsa okkun fra allare euratvuse. Ja. 1. Johannes brev 2, 8-2, lutlubad mine, hese ting skriv jeg tikkun, at tid syndi ikkje. Og nekkar med vår synde, vi hava ein sækførara, tja fægirnun, Jesus Krist hin rattvisa. Og han er fire bøtingen fyrir synder okkara. He is the propitiation, fire bøtingen, til akkurat hva det året merker, hversu morla minne. Fire bøtingen. Man kunde sagt bøten, men det er fire, han er fire bøtingen. Han er fire bøtingen. Ikke bare til at han er bøtt fire, men han er fire bøtingen. Du måst øye han, ikke han sier fire bøt, han er fire bøtingen. Du måst øye Jesus, og du måst øye han av Golgata krosset. Du måst bodja til ved Golgata kross. Hvis du ikke gjør det, så har du ikke funnet Jesus. Jeg behøver ikke. Det dreier seg om te og han. Det dreier seg om tunna synder, hvis du skal bli endrefødder. Det dreier seg om at tunna synder skulle være avvaskeier, og du skal ta røyna samvisko. Og ta fast du, hvis du først innsarst og sarst og erkjenner, sannar, tunna sonn og støvene om til at du er glæta over ut her sjálfun. Fullkomlig, du kan ikke gjøre til tunna frelso. Fullkomlig. Du har ingen chans ut her sjálfun. Tu sende god Jesus. Halleluja. Tu sende god Jesus. Ja. Ja. Efesus 2. Efesus 2, 8-20. Ty at av nøye er ditt frelster, gjøgnun trygg. Og det er ikke av til kun sjálfun. Det er gava Guds.
Hatta saman han ikke må være til stegar til av nøye, tjøkken trygg. God gav av nøye til å være uforkjent. Det er tjøkken trygg, det er tunnpastor. God djever trygg, tan tryggven kjemur tjøkken til pratika i året, annars kjemur tryggven ikke. Det stender i Romerbraunen, Tutjo Seidjan, at trygg, så kjemur ta trygg av høyring, og høyring kjemur vi året gods. Trygg kjemur av at høyra, og det som du skal høyra til året gods, og mer nevlige, gledebåskapen. Og hva er gledebåskapen? Hva er gledebåskapen? 4 Korint 15, 8-4. Kristus døye for syndermøynar, han var griven, og av 3 deg røys han opp, likamliga. Høyla i anden røyste han opp. Han gonger ikke hamfer, han gonger ikke spøkjer når han røys opp likamliga. Han har hatt fisk, han har hatt hundangskøko, tar hukt under grøvene, tar funnuskjansa lika mer, han er opprisen. Han tjekk middeldår 4 dager, han og sin opprøsna lika med kunde genge tjøkken dyr, men tog under nesta vi han, Thomas stakk sånne fingrar inn i svaret og søyene, og inn i svaren i hans hånden, og han åt fisk og stokta hundangskøko. Og han tjadde om det 4 dager, og tann oppristende menneskesåneren, sånergods, og likame, for opp til himmels, og likame, og kommer atter ned til gjerrar, og likame, og jødene skulle spyrja hva det er for svar til over i hånden til henne, han skal sige, de som hun fikk, og i huset i ostvina møyna. Tu av nøye er til frelster, tjøkken trygg, og det er ikke av til kun sjálvun, det er gava gods. Ikke av verskun. Er det ikke døyligt? Ikke av verskun. Er ikke frelster av verskun. At ikke nekar mevor skulle rausa seg. At ikke nekar mevor skulle rausa seg. Onge mevor kan rausa seg. Og i frelsene. Onge, her er vi ødel jøvn. Det Jesus gjør det alt. Vi drar ødel syndarar. Jesus er han øynast som er nekar til livet syndafrytt lov. Gløym Sankta Francis av Assisi, og at det her Maur Therese og alt dette svassi her. Humbuk og fjas. Ikke av verskun at ikke nekkar maur skulle rausa seg. Ikke av verskun. Ongen flester av verskun til alt av nøye. Jøgnun trygg. Trygg er nekka som fai og hjärsta av årenon. Og hva er det jeg skal tryggva? Jeg skal tryggva Jesus døy for meg. Og et fullkomlig offer, han sier at blå vaskar mine synder, ta i jotto mine synder, ta han er trofast og rettviser, og han vaskar bort mine synder, så er jeg fullkomlige røyner, 100%. Ja, men så stendig det vers 20, da må man takka vi. Tog jeg vet, er det handversk, han sier det. Vi er handversk, et håndverk. We are his craftsmanship. Han er skapåkon. Vi er handverk, han sier det. Skapa i Kristi Jesus. Skapa i Kristi Jesus. Ta i videre kommet inn i Kristi Jesus. 17.5 sier han, om nekkar med å være seg i Kristi, han er en utgjørskapninger. Gamle loter i farne bostor, så i alle loter i varne nudger. Halleluja. Skapa i Kristi Jesus, sagt du, i Kristi Jesus. Du måste være i honom. Annars er du ikke Guds barn. Alt som er utanfor Jesus Krist er helvetes, satans bøt og færa bort i helvete, for den øyneste gang. Det er bare art navn under himmelen og givet mellom manna, hver vi må være frelster, til navnet Jesus Kristus, til ikke annan navn nekrantøy, av gjørende som frelser. Allar tryggver, allar religioner er til at folk genga og en stia opp etter til vevna bliva nav gau og fyr, og av sånne gau verskun slappa til himmels, ångina de klarar det. I kristendommen er det så at Gud kom ned til okkon, han gjør det alt fyrir okkon, og han innsikleida sålasna at du skal bare luta av hans versk, og det er gledebåskapen. At vi fortelja folk at det er, men ikke bæra til, men sannløygan om alle ting, og til at boa sannløygan og sin hold, det er at boa Guds fudla råa. Guds fudla
fulla rå. Det sier Paulus, det stender i gjerningen av apostlene, at han ikke helt i atter av boa tøymon alt Guds rå. Alt Guds rå. Og inni ut hui syndafallet. Der første tvær trudja blæsynar i første Mosebok. At okkara foreldre synda og at vi da öll arva syndina etter teg, og at det bor ikkje nekka godt i øynene til øynasta menneska, vi der öll fallen i synd. Okkara første foreldre synda og til det som i okkon, og vi må være endurfødt. Utan at menneska vil endurfødt, kan det ikkje sutja Guds rujtje. Ja, hekk. Johannes 3. Johannes 3, 8. Nei, 6. 3. Johannes 3, 3. Jesus sværa jo sier vi han, altså Nicodemus. Jesus sværa jo sier vi han, sannliga sier til her, utan en mævur vir endurføtter, kan han oi sutja kongadømme Guds. Du måst være endurføtter, og det å være frelstur. Ja. Ja. Nei, man må vite hva evangeliet Vita hva evangeliet Gjerninger apostlene 4:12. Edla fra 11. Hesen tan støyneren, til å si Jesus tan støyneren, som var gjørt til åndsjes av tikkens bion. Gjørt til åndsjes metter, lydelsvirdur, vannvirdur, du vet da, som våren høveshåttna støyneren. Han våren høveshåttna støyneren, og i bygningen, kyrkjene, de frelste. Han håttna støyneren, du vet. Og heldur det frelsa og i nøkron øron. Tøy at her ikke annan navn under himne. Give mittel manna, hver vi vid må være frelster. Ikke kunne, ikke burde, men må. Whereby we must be saved. Du must være frelster, og det bare 8 navn under himne. Give, som du kanst være frelster vi, til navnet Jesus Kristus. Glöm allt Bahai Ullah och Buddha och Allah och Hare Krishna och Mohammed. Tar inte väg till frälso. Johannes 14:6. Johannes 14:6. Jesus säger vi han, vävuren, sannlöjgen och löjve. Ongen mävor kommer ett fägern utan vi mer. Du kommer ikke et feir Du kanst genga, du kanst halta, du kommer nær, men du kommer ikke et noen. Et, det vil si til, det vil si allan veien et. Du kommer ikke et feir noen. Han sa kvært du gjerst. Det er bare ein vever til Jesus Kristus. Han veveren. Han at heva han, du måst øye han. Så hever du veien. Han veveren. Du måst øye han. Ikke bare vite om han. Ikke bare ha hørt. Så er du til øyne til at ha hørt. Jeg vet at her. Jeg kjenner at her. Men så øyer du han ikke. Det er ikke noe godt. Du kan ikke bare kjenne evangeliet, men ikke ha tidlig med til Jesus. Du må takke med til honom. Han må være tøyn. Personlig. Halleluja. Ja. Personliga. Takk og lov, ja. Ja. Hikk. Første Johannes brev 5:12. Han og hever sonen hever liv. Og han og hever ikke Guds son hever ikke liv. Du måst heva Jesus. Heva han, øye han. Øye han. Vita at du øye det. Ongen ivi, altså. Paulus sier da, det Korint, han sier at kjenner det ikke atikon sjåven av Kristus politikon? Kjenner det ikke atikon? Ja. Sagt du, ongen kan opplærast, trenast til å bli en kristen. Du måst være
endurfødder. Du måst bli frelstur. Frelstur er nøye vi trygg, som vi løser her i Efesus 2, 8. Men så, da du kommer inn i han, så er det til at du gonger, du er handversk hansara, skapar til gauverk, som god framman undan hever lagt til rattes. Det stender her. Efesus 2:20. Du kan lesa det. Efesus 2:20. God framman undan lagt gauverk til rattes, at vi skulle leggja kon øyna vid tøymen. Sørst du? Det er ikke til at vi gjør det her for jeg blir frelst, men tog vi er det. Til en naturlig avløying. Til å bære frukter som Guds bød. Nu er det blevet en grøn i vintrænen. Du har plantet, Jesus er vintræ vid grønene. Du suger saft fra hånden. Og alt annet du erst livande og du suger saft, så bærs du frukt. Du hokser ikke om det. Du hokser ikke om det. Halleluja. Kan jeg lese? Ja. Men så er det 1. Johannesbrev 3, 8. Han og fremur synd er av djevelen. Du er djevelen syndar, ikke syndaie, som Dale Victor sier. Djevelen syndar, the devil sinneth, og nutøy, fra opphavet. For i hette endamal var Guds sonur, eller sonur Guds tilkjennergiven, for i hette endamal var sonur Guds tilkjennergiven, at han måtte øyelegge verskene til djevelen. Han var oppenbæra og given til kjenner, sundur, hvor han han kom til skjøntar, for at han måtte øyelegge verskene til djevelen. Hva var verset til djevelen? Det første verset. Jo, han fikk menneskene i fatla, manna attena, og hva første foreldre synd av, og så har vi et arva synd, og jøkken teg, sujane. David sier det i salme 1,3 i der. Og synd er i føtter. Og synd er med og mun gite med. Gite synd. Det var et verst. Gite synd. Du må alt være frelst. Hikk. Haha. Første Johannesbrev 3:5. Og vi vet at han var til kjennergiven til å takke bort okkara synder. Og i hånden er ånden synd. Og i hånden er ånden synd. Halleluja. Og Jesus er ånden synd. Tog hans ble rønt. Tog er det utan han, du vet, han var utan lyte. Han gikk inn øyne for fri atler som vi løser her i Hebreabrevet 9, du vet det. Ikke nå. Så er det 1. Petrusbrev 2. Døylt er det. 1. Petrusbrev 2. Fra 22. Det stender altså om Jesus som gjør de ånga synd, og heldur var svig funnet i hans munne, som tog han var døylt ikke atter. Tog han løy, høtti han ikke, men løyd seg opp til hans som dømer rettviselige. Ja, som sjálvaste sjálvur bær okkara synder og i sin egna likami av treie av krossen. Okkara synder, han bær okkara synder av sin likami av treie til oppa krossen. Fyrir jeg vit, verande deir mødvis syndun, skulle du liva i fyrir rattvise, vi kvars flandjon tid våre grøtter. Halleluja. Ja. Så er det Kolossebrev. 2. Boja, bebe. Kolossebrevet, come on. Kolossebrev 2, fra 14. Fra 13. Og tykkun verande deir og i syndun tykkara og avumskjering kjøtstykkara, hever han livande gjørst saman vi honom. Hevande fyrirgive allar. Hevande fyrirgive tykkun allar misgjerir. Og i kraft av kvarjon, han gjør det ikke bare. Nå, det var betalningur
komin fyrir det. Jesu blev, det ble båret inn og til allerhøyligste. När bär Jesus sitt blå upp i himmelen. Han får in ögonen för allar. Ta han rös upp. Han får först han döje och för ner till helvetet så tror jag det tror jag nätter. Och här ständer att han prätkar för Anton som var i varvårslo. Och ta han rös upp tog han till höjlav ur en gamslerum in i hjörnen som ett paradis. Och i Abrahams fäng. Ta var svärn till himmels. Men ta Jesus rös upp. Ta kom till vi. Og han løste det ut, det stender i Salme 8 og i Efesus 4. Og han tok fengaskap til fenga. Og han løste det ut, og grevner at han høyla oppnåst, og mange at han høyla syntes i stenen etter opprørsene hans her. Men det har åpenbart vært å gjøre det, og en av tog er det for til himmel sammen med honom. Jeg var kjørlig. Men ta Maria ut i Orstagärnen, teker hun føtter hans, ta sier han, ikke nema ved meg. Du er enn ikke ferdig opp. Til ferie må til ferie tekkere. God må og god tekkere. Det vil si at han var akkurat til opprisen, og han skulle til himmels. Og 17 kvölde, ta kommer han inn. Samme kvölde, tar seg ut inn ved atterlatten, da lasten horen, knapt så stod han her. Og så sier han ved Thomas, kom ned med meg. Ned med meg. Ta var det ikke nemmer hvem til det ikke en færen. Det vil si at fram i middelen morgenen og kvölde så har han vært oppe i himmelen. Vi som er blaue. Og her var han kommet ned etter. Og så sier han, nevne meg. Han færer meg. Og sørger at en andi har ikke holdt bøyen som du sørger med her. Ikke holdt blau. Vi sier han lovis holdt blau. Han sier holdt og bøyen. Hvor sier han ikke holdt blau? Jo, han sier at blau er uthelt av nøyestøvlen i himmelen. Og hva heldig så hans likam livande? Guds opprørsnar kraft, Guds stort, heiligandans kraft. Halleluja. Kolossebrev 2:13. Og tikkun verande deir og synduntikkara og avomskjering kjøtstikkara, hever han livande gjør sama vi honom, hevande fyrirgjevet tikkun allar misgjerir, slettande ut håndskriftene av fyrskipanen som var imot i okkun. Det er en håndskrift av fyrskipanen til i botten grunn til tutsi bøyene, det som fordømer okkun, det som viser okkun som syndarar. Det er det som var gått inn i uisattmalørsene til tutsi bøyene. Hvis ikke blau kom av sottarlåtje, så var bare lauartalvene her, og det er dømt, to er syndare. Men da blau kommer av sottarlåtje, så vittnar det blaue talar om God ser det blaue, og at det blaue ikke er Jesus, og han hikker av Jesu blau, uthelt av Golgata krosset, Jesus, og så ser han Jesu liv, Jesus syndafria liv, og så er Jesu blau et offer, og så er Jesu blau slett av det og med. Vi drar avslett ved Jesu blau, hva skal tog? Er jo avslett ved Jesu blau. Jesu blau talar bedre enn det til Abel. Abels blau, stender i Hebreerbraun, at det stender i Genesis 3, at det råper til Guds fra hjørnet. Hva råper det om? Jo, det taler om det måre som var framt. Kain drep Abel. Og det ble råper til Guds fra hjørnet om at Abel, når Kain skulle refsast, for at han er dripet, brøversyn. Men Jesu ble taler bedre enn det til Abel. Det vil si, Jesu ble taler, hva taler det? Det taler om hans krossardeia. Det taler om hans syndafria liv. Blaue ber alt til et liv i seg. Blaue ber til en identitet. Blaue ber til blau er sindsbesmitta. Hvis Jesus har synda, så er hans blau ikke vært rønt. Han er ikke kunnet rønt så akkurat synder. Men hans blau er rønt, og i kraft av tog for han at han er god kommet i kjøttet, at feir hans er virkelig god feir, og at han er god sånner kommet i kjøttet. Og at hans blau virkelig er Guds blau, som det stender i Gjerningen Apostlene 28. Ja. Guds fylke som han har kjøpt
Guds, fylgje Guds, som han har kjøpt vid sin egna blau, stendur i Gjerningen Apostlan 28-20. Halleluja. Ja, kjøpt vid sin egna blau. Kjøpt vid Guds blau. Til slett av meg. Guds blau. Jesu blau Guds blau. Det ikke små bagateller. Det rønnsar fra atlar synd. Atlar synd. Fyra Peter 8:2. Utvalder samsværande vid fyrskipan Guds fægers, tjøknun halkan av andanon, at lytne og avsletting av blau Jesu Kristus, nøye veri etikon og frigjør veri markfalda. Halleluja. Halleluja. Nøye etikon og frigjør veri markfalda. Avsletting av blau Jesu Kristus. Slett, jeg har blau Jesu amer her. Øyren og hånden og atlastan sletter Jesu blau. Og i andan. Ja. Det talar om at jeg har lite hans krossar versk, og her det blevet sletter av Jesu blau. Jeg har bøkt meg ved Golgata kross, hans blau øst om han livet med, slett om han livet med. Vi gjør en uisops sevledje, slett, skjeifer av meg her, gullrøyner. Alt av nøye til Jesu verk. Om øynkur rausa seg, tar rausa han seg i herranen, rausa som bær i herranen. Halleluja. Frelster av nøye, tjøknum trygg, ikke av gjerningon, handverk Guds, skapa av i Kristi Jesu til gauverk, som god framman utan hev lagt meg til rattes, at det skulle gengu i tøymen, halleluja. Takk og lov. Underfullt det skal jeg si der. Det underfullt. Johannes 8:20. Ta nästa dagen ser Johannes Jesus kommande ett ser och säger: Så i Guds lampe som tekur bostur, synd heimsyns. Han tog der bostur. Til gledebådskapen, han som tror tog, han forlot i andan. Han etet, han färda fra Jesus. Tog må det båast. Hvis det var automatisk, så det ikke pjørst det båast. Men Jesus sier at alt var gjørst. Så sier han, færg ut og præt ikke gledebådskapen for i øtlomskapningen. Han som tror og vil døpter skal være frelstur. Han som tror ikke skal være helt dømter. Damned. Dømter til evig glætan i helvete. God rettelig kontanter. Her en sunt og skjell. Skøyter du ikke om Jesus Kristus som du frelser? Jeg så utanfor. Tom til. Det altså i Jesus Kristus. Du i honom, og du ikke i honom utan du giten av åren. Frelstur. Det ikke noe fordømende bådskaper, men det bare fakta. Det bare sannhet, det bare så. Så grunn 5 sier han, tessvegna om nekra mever vere seg i Kristi. Han en utgjørskapninger. Gamle loter farne borstor, så i alle loter varne nudger. Halleluja. Og vers 21, grunn 5:21. Til at han hever gjørst han at vera synd for jokkon, som kjente onga synd. At vi måtte være gjørde rattvise Guds og i hånden. Halleluja. Til at han, God fægir, hever gjørt han til Jesus Guds son, at være synd. Han gjørte han til synd. Han gjørte han til å være synd for okkon. Som kjente onga synd, han kjente onga synd. Hver er syndloven som gjør det åkt vi, okkar er synd. Okkon til friar kom refsingen i han. Det var refsingen for okkar er synd, han tok det alltid på seg. Det var den kærlikeren han sa ut i Getsemane. Den kærlikeren som han rattet, lett han den kærlikeren for omme. Hva var uja som kærlikeren her? Ja, bikar. Ikke kærlikeren, det er katolst humbuk. Oit bikar, fullt av Guds vrøye vune. Iver okkar synd. Han drakta. Og det var at han løying han fyrir jøknum. Han gjør det for det, han gjør det for meg.
Det dyrabarst. Det er det dyrabarsta som Og nu får jeg djevast. Men jeg får lesa Rom 5:8. Men god vimelder kærløyga synen motvis okkon, og at medan vi den var syndarar, Kristus døy fyrir okkon. Medan vi den var syndarar, Kristus døy fyrir okkon. Og i tog vi melder God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Medan du enn varst en syndare, døy Kristus for. Medan du enn varst en syndare, fullstendig elskelig, du varst et svin. Fullstendig glett av. Du så elsker jeg god høymen at han gav sånn sånn. Høymen, kvært, jo, han og synd fallna høymen. Vi drar ødel syndare. Vi drar ødel syndare, og av ved og i helvete utan Jesus. Han okkara bjarging. Han Guds frelsa. Jeg ætler også til å lese Rom 4 fra 24 til 25. Men for i okkon østene til hverja at det skal være tilrokna, om vi tryggva av han som røste opp Jesus, herre okkara, fra tommen deio. Ja. Som var given opp for okkara misgjerer, og røstur attur for okkara rattforskjering. Han var given opp til deia, for okkara misgjerer. Han døy for tunna synder, og han røys opp attur til tunna rattforskjering. Hvis han ikke var reisen opp, så var tunn trygg til fanøydes, så var du enn i synden tunn vid, så var vi enn i synden okkara. Tog han sier opprøysten, utrolig viktig at takka vi, men glede i bådskaperen, utan han sier deia, utan han sier at han var griven, og at han førte til helvetes, og at han, det skal alt takast vi, alle parstaner, til nekka som jeg skal si der, hvis vi nu får atter til 4:15, her sender du vers 3, kvossu ui Kristus døye for synder okkara, det er ikke bare et han døye, som Dahl og Victor sier. Og King James stender, how that Christ died for our sins. Det gledebådskapen, det kvossu det hendte. Nu ble det bare innviklet. Nu krever det til at vi tar alle fasettene og på plass. Alt skal være vi. Vi skulle fortelle søvnene som hun fra søkene. Hva det hendte. Fortell det alt fra enda i annan. Tog hever man misjonsviker, tog hever man vetjingarmøter, ikke bare 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, kvöld i rettjo, så kommer folk til høyre året, være kattleie og være så frelst. Av årene. Såløs være det Guds bøten, såløs være det vaska i Jesu blaue, avslett i hans blaue, innsigla i halli andanon, såløs være det tryggvande, og det ikke i stand til å leve som Guds bøten, utan det blir til Guds bøten, det sier seg selv. Det kan du ikke. Nei, du måste bli Guds bøten, du vil lære du nekka. Se til vi prestene her. At han må være frelstrående for å lære nekka, annars tar jeg lært om å reiva gass, opp ur helvete, alt samalt. At det her, så er det teologiseminariet i København burde være bomba. Burde være bomba og kunne araber at dette nyttar ikke til et øynast av bøtte. Ikke et øynast av bøtte. Du må være frelstor. At jeg har avhentet til kun første av ødelen til som jeg også tok i møte. Kvossu og i Kristus døye for synder okkara samsværende skriftene, og at han var griven, og at han røys opp atter 3 dager i samsværende skriftene, og at han var sattur av Kefase, søgjene av tommen 12. Etter det var han sattur av om han fyrir 500 brøren og i senn. Jesus var sattur av 500 brøren i senn etter sin opprørsning.
av kvarjon meginparsten etter. Meginparsten levde med Paulus skriver etter her. Og i åren okkur trus, 8 slags år. Det levde enn, det du sier Jesus, opprystna, at hans er deia. Det var livande vittner om hans er opprøst. Av hver meginparten etter fram til sin nuvarande stund, men som sovnair her med ikke deier. Etter til var han sattur av Jakob, sugen av ötlen apostelen, og sørst av ötlen var han sattur av mer øysene, som av øynon, føddun utanfor i asetta tøy. Det her i minste av apostelen, som ikke høstelig at være kattla av en apostel, av til at det søkte i ett kyrkjegods. Minst til hva evangeliet er. Gløymta omkant gå. Gløymta omkant vi. Ja. Og minst til at det er menn som prætika. Det er ikke kvinnerna plass hverst at læra, eller være eldste, eller være degnur, eller være prætikumever, eller læra, eller nekka som helst. Guds ord sier enda at det skulle 10 i kyrkjene. Vi er lengt fra her som Guds ord taler om sin ting. Jeg var bare til at jeg stand opp 100% til som Guds ord sier. Jeg fløyde hva hver sier. Hun sier hva det vilja, det kunne ete græs, ete seg proppmett av, spilt en surhårdje, hva det kunne. Hvis det ikke vilja djeva Guds ord i rett, og i ødlen som det sier. Og her var skil i bottlandet om hans ting. Skil om hans ting. Ja. 4 Korint 15 om Jesu opprøst. Hør du? 4 Korint 15 sier han, men om Kristus veri ikkje røstur, ta trygg tikkara fafongt, ta titt enn og syndun tikkara. Hvis Kristus ikkje røstur fra dem deg, så kan han helt ikke røyse okkon, men vi såg at Jesus døy for okkon, han var røstur fra dem deg, vi var døpt til hans deia, vi var griven vid hånden ut av, vi så okkara liv egentlig inn i han. Og hvis vi verande i hånden, så ber vi avvokst, vi lever inn i nødgen liv, til andelige liven, og en endreføtten liv, med vi liv her gjør. Men lykka vust som God røste opp Jesus, lykka vust røyser han opp ein som setter sitt alit av Jesus, ein som i hånden, ein som plantar sitt liv, plantar djevelse til Jesus, han vil røster opp. Altså, om Kristus ikke røster, så trygg vi okkara fafongt. Han fafongt, nytteleis, klantjes, så vi det enda synden okkara. Ta det tøyr øystene som sånær i Kristi, glæta Hvis Kristus ikke røster, så vil han ikke andre røster. Det vil si så dodja deg, så han har hatt av det. Hatt av tøyre liv, og så det glæta Så stender her i vers 19-20. Om i hesson liv i øynans vi av vevna av Krist, vi av ötlun mannen mest vesalir. Men nu Kristus risen fra dem deio. Han risen fra dem deio. Og våren from avvøksteren av tøymunus vevo. Han from avvøksteren til han den første som røys. Til at ons og i Adam i atler dodja, enn ta såleis i Kristus skulle atler være gjør det livande. Ja, de som lyt av han, de skulle være gjør det livande, de som takker med jo, de får av et liv, de vil røst opp, og efter det. Og her det til at Jesus ikke bare røyser, han opprøsningen. Atter her, han det som han gjør. Han det som han gjør. Du måste heva han, utan du hever han, så hender det ikke. Han din frelsa. Han veveren, sannløysen og løyve. Johannes 11, 26. 25. Johannes 11, 25. Fra 23. Jesus sier vi henne, til å si Marsto, brauer hun skal røyse atter. Marsta sier vi han, jeg vet at han skal røyse atter i opprøsten i øvsta deg. Jesus sier vi henne, jeg opprøsten og løyve. Han og tror av meg, høyast han var deier, til skal han liva. Ja. Though he were dead, yet shall he live.
og hver som helst og liver og tror av meg skal aldri dodja. Tror du hesson? Hon sier vi han, ja herre, jeg trygg at du er Kristus, sonur Guds, som skulle komme inn i heimen. Ja, til det, trygg var Jesus. Ta i du tror stå han, så kommer troar anden, og ta vil du innsiglaur. Vi lauser det her, Efesus, som òsne tid, ta i ditt tro, ta i ditt tågvis handlagsårene, var innsigla i vi halve andan, som okkene giv. Kom atter her. Læg en sjå i mitt hos lunch i kveld. Hva så? Gjør så et øyneste bett. Efesus 8:13. Og kvann til òsne lito, etter at jeg hørte sannlagsåret, glede båskap frelsotikkara, og i kvarjen òsne, etter at jeg tro, kvarjen, glede båskapene. Til våre innsiglare vi hinnen høyleie anda av 4:8, som pantur okkara, pantur arvs okkara, inntil endurløysingene av kjeptu ognene, dord hans til prus. Han pantur. Pantur til en sånn down payment, til en garanti om at du først nekka nu, som garanti om at ta en av seg dæver opprenner, så først du resterna. At vi innsiklar vi halde andan om til at vi Guds bød nu. Men så måste du være verandi i honom, halde ut. Og ikke avnokta han, ikke vujja fra honom. Så av efsta deg, av opprørsnar deg, så først du til endalige. Dord hans til prus, halleluja. Ja. Jeg mener det var et annet som jeg lese. Hva var det? Nå er det så veldig gongt. Hva er det? Altså, hette er sånne ting som man skal ha utan av fingren, altså. Jeg setter meg bare nere her i stålen, så kommer bare akkurat, altså. Galaterbrev 3:13. Kristus hever endurløst okkom fra banninglauaren her, verande gjørdur en banning fyrir okkom. Til jeg skriva stendur, bannaver kvart han som har treie honkur. Jesus hekk av treie, krossen og Golgata krosset. Her var han gjørdur til en banning fyrir okkom, hoksa der. Men det var ikke han ble gjørdur til, tog måtte feiren vujja fra honom. Han tog seg han, god min, hvor gjør du feiren fra meg? Han måtte oppleva til at vera gjørdur til synd, gjørdur til banning. Og han bær det så borstur, han før vekk vidt du, og han avgrøyde det, og kom så attur og sigra i. Han bær det borstur, tog no munna synd, halleluja. Sørst du? Og i hese trunni er man fullkomeliga rønnsaur. Altså, hvert vet, hvert nikk og prikk, gullrønt til underfullt er det. Jeg har ikke bruk for dere preste. Jeg har ikke bruk for å knela for en glivra kyrkje og knela vi en altaring her og få en høytning å legge hånden av meg. En overflestan vidløyere. Ja, vi høvespresten, han var den øyneste prester. Kristus hever endurløst okkom fra banninglauaren her, verande gjørdur en banning fyrir okkom, til å skriva stendur, bannaur er kvart han som har treie hongur. Takk lovprys. Jeg må helt fra djevast, det kunne fortsett, men samme gjer. Takk lov. Galaterbrev 2:20. Er i krossfester vi Kristi, hevast hetta i livet. Tau ikkje er, men Kristus lever ui mer, og til liv som er nu liv i kjøttenen, til liv er vi trygg for sånne gods, som elskar i meg, og gav seg sjálvan fyrir meg. Jeg avgildi ikkje nøy gods, til at rattvise kommer vi lovene, ta er Kristus deir til åndsjes. Nei, rattvise kommer ikke vi lovene. Kristus oppfyllte lovene i sin egna liv. Såløs var han syndafri, han var ikke bare syndafri til at han bare var det, nå til at han klarer noe som vi ikke klarer. Han klarer at oppfylla krav i lovene. Tog stendet det enda, tog er det at kan standa i Hebreabrevn 5:20, at vi er frelst, vi løyve hans herre. Vi løyve hans herre.
frelst vi løyvi hansara òsne, og deg hansara, og opprøsne hansara. Så det er alt fullkomlig i Jesus. Ta du erst oi honom, lyder av han, så er det bare oppfyllt, altså. Purast da, her manglar ikke alt oppfyllt. Rom 5:20. Tog at ta vid våre fudgjendar, vid våre endersjånar til Guds, vi deia sånar hansara. Mykje møyra, verandi endersjånar, skulle vi vera frelstir vi løyve hansara. Frelstir vi løyve hansara. Endersjånar vi deia hansara. Rattus gjørdu vi opprøsne hansara. Sørst du? Hansara. Om oinkver oi Kristi Jesus, han nykje skapningur. Tar du Guds bad. Kom nu Kristi Jesus, kom. Og vi avsletter vi hansara blåu. Ja. Nu mot fra til Hebreabrev 20. Halleluja. Hebreabrev 20 fra 16. Hesen sottmalen som jeg vil gjøre vi tar etter tar det ene, sier Herren. Jeg vil legge mine lauer inn i hjertetåra. Skriva der at tunna hjertetalver av kjøttet. Og ut tåra hoar vil skriva her. Og tåra synder og misgjerer vil minnast øymøyra. Nå, her som ettergjeving av hesun her ikke langer offer fyrir synd. Vi tar ikke bruk for noen øren offer. Vi tar så fullkomlig offer til ett offer for alle. Det tog han sier at her. Hevande tessvegna brøver, dirve til å genge inn i et høylegasta vi blå Jesu. Vi øyne nudjon og livande vegi. Kvann han hever innvoja fyrir okkon, jøgnum forhenge, til å si kjøthansara. Og hevande en høvesprest iver huset Guds, let mokkon komma nær, vi har en sånn hjärsta og i fotlare troar vissu. Fotlare troar, hva skulle vi ivast ui? Vi koma til ein god som sjálfur gjørdi alt fyrir okkur. Han gav sin son fyrir at oppnå en vei fyrir okkur. Ja, så koma vi fotlare troar vissu. Fotlun dirve. Gengande inn. Vi tar rett. Ikke stolt, nei ei mjuk, men djørv, ei mjuk og djørv, nedo da. At man skal kunne samøyne teibei, det kunne virka som motsetningar, nei. Det er ikke motsetningar, ikke ujus ned. Let man kunne komme nær vi en sånn hjärsta, og i fotlare troar vi så, hevande okkara hjørstu avstøkt, at det her avstøkt. Vi så blå sjåvande, avstøkt, fra en i øndar samviskom, og okkara likam tvie vi røynun vattne. Det røyna vattne til egentlig Guds år her. Let mokken halda fast vi jottingene av okkara trygg, utan vaklan. Utan vaklan. Ikke vakla, ikke vinkla, utan vaklan. Til at han trofastor som fyrjota i. Han trofastor som fyrjota i, som lova i det som heter tidsi. Det trunnar som vi tæva. Halleluja. Hatta var det. Amen.